strikkepodkast, Strikkegøy. Jeg heter Marianne. Jeg heter Tone. Og nå prøver vi en prøveepisode i den første podkasten vi lager. Ja. Grunnen til at vi ønsker å prøve som en podkast, det er for at vi liker å bli inspirert. Og vi håper at vi kan inspirere andre. Vi er glad i å skape ting og utfordre oss selv, sånn som vi gjør nå. Men først og fremst innenfor strikking og strikkingens verden. Men så er vi to kreative damer da, som er, tenker kanskje også andre håndarbeidsteknikker. Altså hekling, litt grann, kanskje. Eller noe annet, hvis vi finner på det. Ja. Og når vi kommer på det, så kan vi få til hva som helst, ja. Tror vi. Ja. Inntil det motsatte er bevist. Ja, det, man må prøve først. Ja. Ja. Så det vi håper, det er at vi skal inspirere andre. Ja. Til å kanskje lære seg å strikke, eller å utfordre seg selv og lære nye ting. Som en mer erfaren strikker. Ja, og det vi håper på, det er å treffe både den som har holdt på med håndarbeid i stund, men også den som nettopp har begynt. Eller som bare strikker lapper. Ja. Noen som bare strikker lapper. Sånn ser jeg det for en tid tilbake. Sånn som du driver med. Ja. Ja. Jeg har avansert nå, da. Ja, ja. Du har det. Mm. Vi liker å lære nye ting, og vi håper at vi kan ha kontakt med dem som ser på oss. Forhåpentligvis er det noen som ser på oss etter hvert. Slik at vi kan få tips, lære nye ting. Og så håper vi at kanskje vi kan lære bort noe til andre også. Og så har vi lyst til å besøke andre som driver med sine ting innenfor strikking og garn, og der har vi lagt opp en sånn løslige plan. Det er noen vi har lyst til å besøke. Ja. Mm. Vi har også en Instagram-konto der vi heter Strikkegoi. Litt vanskelig med den der øen. Ja, det blir vanskelig. Og så ja. Tror jeg det er en punktum imellom der. Strikke.goi. Og så er vi på Facebook. Der heter vi Strikkegøy, som fornavn og etternavn. Mm. Mm. Skikkelig kreativ, da. Ja. Ja. Søker du på Strikkegøy, så er vi å finne. Ja. Du, skal vi fortelle hvordan vi treftes? Ja, det må vi jo gjøre. På denne episoden, da det starter vel litt med hvem vi er. Mm-hmm. Hva vi gjør. Mm. Ja, hvordan var det vi treftes? Det var på en fotballtribune, gamle Ranheim, før de kom i tippeligaen, eller? Ja. Gamle Ranheim stadion, faktisk. Ja. Mm. For da hadde vi to blonde, søte gutter, skjønne gutter, som sparket fotball. Og vi heia på som fotballmødre, heia så godt vi kunne. Når vi fikk med oss hva som skjedde, imellom pratinga. Ja. Ja. Det må vi lindre med, for det hendte vel kanskje at vi pratet oss litt vekk. Og så fant du ut at vi hadde en felles interesse i strikking. Strikking og håndarbeid. Vi fant ut at vi likte å lage ting. Mm. Ja. Tone, hun strikker bare sånn småstrikk. Ja. Ja, så lapper og sånn. Ja, det var den gangen. Ja. Mm. Mm. Men nå er jeg jo skikkelig, nå har jeg liksom kurven av steget på. Ja, men du snakker deg ned selv. Ja, det er du sier fortsatt at du bare driver med sånn småstrikk. Ja, det er mye småstrikk da. Ja, ja. Men småstrikk er bra. Ja, småstrikk er veldig bra. Ja. Ingenting gjerne med småstrikk. Nei. Så, nei. Så det var starten. Det var starten. Og så dro du i gang en strikkeklubb. Mhm. Mm. Med noen veldig fine... Noen fine damer. Damer. Ja. Og så tenkte jeg, her må vi ha med en fin dametall. Så kanskje vi skal spørre av Tone? Ja, og sånn det var. Sånn var det. Ja. Mm.
Hun som bare driver med sånn småstrikk. Men hun kan få bli med likevel. Jeg veldig glad for det. Mm. Så etter det, så har vi strikket sammen. Ja. Spist mye kake også. Og drukket en del kaffe og te. Ja. Nå må jeg kanskje ha en liten super. Ja. Så jeg kjenner det jo godt, Marianne, men de som ser på strikkegøy, de vet jo ikke hvem du er. Nei. Antageligvis ikke. Nei. Så hvem er Marianne? Ja, det som liksom kommer foran meg nesten da, ja. Det er jo at jeg er totning, for der hører jo alle før de på en måte blir kjent med meg. Ja, det er så koselig! Ja. Så jeg er totning, og har vokst opp langt inn i skøven da, på Toten. Den svarteste Toten. Men i forbindelse med studier så flyttet jeg til Trondheim. Og etter det så har jeg blitt i Trøndelag. Det har alltid vært liksom garn og håndarbeid rundt der jeg har vært når jeg vokste opp. Og jeg var vant til å ha hjemmesydde klær og hjemmestrikka klær. Min mor, hun produserte. Etter hva hun selv hadde lyst til å lage, eller vi kunne tenke oss å ha. Ny julekjole, kjole til juleball og sånn. Jeg lærte nok å strikke når jeg gikk på skolen, når vi hadde strikking i håndarbeid, og da ble det tøfler. Og så etter det så... Tøfler er bra. Ja. Og etter det så ble det veldig mye sånn småstrikk. Jeg vet at jeg skulle strikke et skjerf, og det ble madrass til sånn miniatyrdokke. Ja, sånn miniatyr babydokke. Den fikk madrass. For den her i lappen er nå ikke stor nok til å bruke som dyne en gang. Så, men så har det liksom vært sånn små pjask, ja, etter det, sånn små strikk. Helt til jeg var tenåring og så en genser som jeg hadde lyst på. Og da strikket jeg den. Og sånn har det kanskje vært etterpå, at når jeg ser noe jeg har lyst på, da strikker jeg det. Ja. Mm-hmm. Det er sånn, det slikker jeg hørt på i dag også. Du da, Tone? Hvor kommer du ifra? Ja, jeg er opprinnelig rogalending. Vokste opp på en bitteliten, eller ikke så liten da, jo, liten gård. I fjellet i Ryfylke Heine. Og med mange søsken. Mye natur. Lite skjerm. Ja. Så der, og jeg tror det var det som gjorde at jeg, altså når det ikke er så mye å finne på, da blir man kreativ. Ja. Ja. Så jeg har alltid holdt på, så lenge jeg kan huske, med, ja, begynte vel med tegning og skriving og litt grann musikk. Og så lærte jeg ganske tidlig å strikke. Det var mamma Gunnlaug som lærte meg. Tante Karina, for min mor hadde også mange søsken. Tante Karina lærte meg å hekle. Det første jeg strikket, siden du hadde laget en madrass, så var det ikke så langt unna det jeg laget heller. For det første jeg strikket, det var en sånn til å kle klesengerne med. Ja, ja. Og avansert. Ja, det kan du si. Det var jo etter frem da. Ja. Men det som var så vidunderlig, at selv om det ble ganske skakt og skjevt, så ble det jo sydd sammen, så det så fint ut til slutt. Så ellers så havnet jeg jo også i Trøndelag. Det var Kjærleiken som gjorde det. Så nå bor jeg her da. Midt i Norge. Midt i Norge. Midt i Norge. Og ellers så, det som kanskje er greit å si sånn, fra børjan av, det er, jeg liker jo strikka og liker godt småstrikk, og så glad i småstrikk at jeg da har en liten geskjeft på si. Jeg driver en liten nettbutikk som heter Bare Tøfler. Jeg er veldig glad i tøffler. Så
Så det kan hende at det blir litt snakk om tøfler. Kan hende vi kommer inn på det med tøfler. Ja. Men mistanke om at vi kan komme inn på tema. Ja. Ja. Men det blir altså bare tøfler, altså, sånn her i denne podcasten, da er det... Jeg skal sørge for innslag av andre ting, for jeg ikke så glad i tøfler. Nei. Nei. Da, ja. Så det var litt om oss. Mm. Ellers da, er det noe annet du liker å strikke? Ja, like... Jeg har jo avansert da. Eller det vil si på ungdomsskolen, det sa jeg ikke, men på ungdomsskolen så strikker jeg ganske mye genser. Og så i voksen alder så er det blitt mest små strikk. Men nå er jeg over på en del genser igjen. Ja, sånn, så du den produserer litt genser. Har på nå. Og da liker jeg, der må jeg være ærlig og si at jeg liker veldig godt, hva skal jeg si, medium store pinner, pinne nummer 4 eller 5, det er favoritten. og gjerne litt sånn pusete garn, det blir jo godt og mykt. ja. Og så er jeg nok mer glad i, jeg liker godt ensfarget ting. Og kanskje, altså sånn, ja, ensfarget og litt enkelt design da. Ja. Mm-hmm. Men kan gjerne være strukturmønster. Men jeg strikker ikke så veldig mye sånn, mønster med flere farger. Nei. Nei. Så det er sånn som jeg. Det er det du liker. Per i dag. Per i dag. Per i dag. Ja, for det kan jo endre, det kan endre seg. Ja, ja, ja. Det utvikler seg hele tiden. Ja. Ja. mm. Enn du? Hva liker du å strikke? Et strikk. Egentlig hva som helst, ja. For at det handler ikke, for meg så handler det ikke om garnet eller pinna eller måten å strikke på, det handler om ideen. Dette er jo en god idé. Det ferdige produktet og ja, ideen og det ferdige produktet som jeg er forelsket i. Mm. Og da har det ikke så mye å si. Da kan jeg strikke med tynne pinner. Jeg er kjempeglad i det, men jeg kan gjøre det. Ja. Når jeg finner at dette var noe fint. Dette vil jeg lage. Så jeg har ikke noe... Jeg har litt sånn favorittgreier, jeg. Og så skifter det. Det skifter etter hvert som jeg ser noe pent. altså, du er utrolig kreativ, Marianne. Du er en av de mest kreative personene jeg vet. Så det er ingen din like. Nei, Nei, men det bobler litt, ja. Det er litt, det er helt igjen noen ideer på gang. Har helt igjen noen tanker om hvis den brukte sånn, hvis den gjør slik. Og så jobber litt med noen greier hele tiden. Ja. Mm. Det er artig. Ja. Hvis vi skal si noe at denne podcasten handler mye om at vi er glad i å lære nye ting. Ja. Har du lært noe nytt det siste? Ja, det har jeg. Faktisk. Jeg har lært å hekle blomster. Ja, det har du. Ja. Ja. For det har du aldri gjort før. Nei, ikke. Jeg har heklet noen helt enkle da. Bare med sånn luftmasker. Mm-hmm. Så du setter i ringer og så bygger jeg utenpå. Ja. Men nå har jeg lært meg å lage litt andre typer blomster. Ja, viser dem. Ja, jeg må vise dem, for jeg ble utrolig fornøyd. Ja, bra. For det, grunnen til at jeg ville lære om å hekle disse her blomstene, var at jeg hadde sett denne blomsten på, jeg hadde et bilde på netthinna. I jula så var det så mange fine sånn juleroser, eller vinterroser, så det heter. Mm. Og så tenkte jeg at, det må jo være fint et tøffelpynt. Tøffelpynt. Hvorfor ikke? Ja, så da hekla jeg, altså like godt å tova ting da, så dette er en sånn hekla, tova julerose. Kjempesøt. Som er da på en liten tøffel. Veldig søt. Så det er det siste, det er det siste jeg har lært. Så det var faktisk veldig artig. Så det var mye prøving og feiling for å få... Men den ble fin. Få en sånn som jeg ville. Mm. Mm. Fine tøfler, fine roser, blomster.
enn du. Jeg bare tenkte på, du kan ha den bling i midten der. Ja, vet du, jeg har tenkt på det. Jeg har, ser for meg noen sånne små paljetter. Ja. Som blir prikken av vrien. Mm. Det hadde gjort seg. Eller kanskje noen bittesmå perler. Ja. Mm. Ja, så den som lever får se. For seg, kanskje bling er kommet på kanskje til neste episode. Kanskje utvikler den seg etter noe mer. Ja. Mm. Mm. Så det er vel det, ja, det som vil dra frem denne gangen. Da, det har du lært. Enn du da? Jeg har relært. Ja, nå er jeg spent. Det samme som jeg lærer hver gang jeg strikker noen ting. Ja. Neste gang skal jeg følge mønster. For det er jeg skikkelig dårlig på. Det hadde vært så godt å bare kunne ha tatt frem mønster, så nå skal jeg strikke det her, så begynner jeg på begynnelsen, og så følger jeg mønstret til jeg er ferdig. Men sånn blir det aldri. Og det er ikke sikkert det skal være sånn. Altså, for vi er jo ingen som er like, og det er ikke sikkert en designeren strikker like en som meg, eller er like ens i kroppen som meg. Så det er ikke sikkert at det er logisk at jeg alltid skal følge et mønster. Nei. Men nå så tenker jeg at det hadde vært lettvint å bare følge et mønster. Men det gjør jeg som sagt aldri, og da blir det litt regning og telling og måling og opprekking og sånn før produktet er ferdig, og jeg er fornøyd med det. Så neste gang skal jeg følge mønster. Ja, men får se. Kanskje. Men får se hvor godt du klarer å holde dette forsettet. Mm. Ja. Mm. Ja. Skal vi si at det var prøveepisoden vår, eller? Ja, kanskje det. Det holder kanskje det. Kanskje er det nok? Ja. Og så kommer vi igjen da. Ja, vi skal prøve en gang til. Ja. Vi gir oss ikke så lett. Men kanskje gi oss på første prøve. Nei, det synes jeg er litt fekt. Ja. Så, ja, nei, det hjelper ikke at det er litt kleint. Jeg nei. Tror... det blir sikkert bedre etter hvert. Det tror jeg blir, og jeg tror det her kan bli artig. Ja, det er godt. Ja. Og det håper jeg med dere også synes. Ja. Mm. Så hvis det er noen som ser på, så håper jeg at de kan være med å spre det gode ord, og så at vi vil få noen flere som kikker på etter hvert. Ja. Ja. Mm. Ok? Ok.